Nesten 3000 mennesker ble drept da terrorister fra Al-Qaida kapret 4 passasjerfly og styrtet i World Trade Center, Pentagon og et jorde i Pennsylvania 11. september 2001. Året etter forsvarte Osama bin Laden angrepene i et brev med tittelen Letter to America, som blant annet ble publisert i den britiske storavisa The Guardian. Nå, 22 år senere, går brevet viralt i sammenheng med konflikten mellom Hamas og Israel. Blant annet viser bin Laden til USAs støtte til Israel og okkupasjonen av palestinske områder som noen av årsakene til terrorangrepet. Brevet skal nå ha gått viralt etter at en TikTok-video ble delt av amerikaneren Lynette Adkins, hvor hun ber allmennheten om å lese brevet og si hva de tenker om det. Videoen og kontoen hennes er nå fjernet fra appen. Torsdag 16. november hadde emneknaggen Letter to America mer enn 10 millioner søk, skriver The Guardian, da TikTok bestemte seg for å ta affære. Vi fjerner proaktivt og aktivt dette innholdet og undersøker hvordan det kom videre til plattformen vår, heter det i en uttalelse fra TikTok.